I dag så har vi sjøvettdag for en Oslo-skole. Her har barna et tilbud, 4 timer i løpet av en dag, hvor de får kjøre litt båt. Enda mer! Sånn, ja! De får ro litt, de lærer litt førstehjelp sammen med Norsk Folkehjelp. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og så får de en tur ombord i redningsskøyta. Og så har vi jo egentlig bare en helt fantastisk fin dag, når det er sånn vær. Så dette er et hyggelig tilbud som vi i redningsselskapet trives godt med. Det blir jo ikke bedre enn det.